Hei igjen. Da er det mer om diagram. Nå skal jeg vise et problem som du helt sikkert kommer til å støyte på når du skal til å lage diagram. Nå skal jeg vise hvordan du løser det. Jeg bruker Excel her. Problemet det kommer fort til å oppstå både i kalk og i andre program. Men i prinsippet løser du det på samme måten. Det er rent teknisk litt forskjellig fra kalk og Excel. Men nå viser jeg Excel. Eksempelet her er en frekvenstabell med temperaturer i andre ferieviker, altså da det er vanlig vike i en ferie, og temperaturen ute. Så derfor dag nummer 8-14, altså det blir i andre viker. Første viker var 1-7. Som dere forhåpentligvis kjenner til, så er det vanlig å bruke linjediagram nå, når ting endrer seg over tid, fra dag til dag. Da lager jeg først et linjediagram her, merke alt, sett inn, linje. Og da går jeg for det vanlige, kjedelige, todimensionale linjediagrammet. Dere kan leke dere litt med 3D og alt mulig sånt annet etter hvert hvis dere vil, men la oss holde det kjedelig og enkelt nå. Da ser dere kanskje allerede noe problem her. Her er to linjer, to kurver. Den ene viser temperatur, og det var nå det vi ville ha. Temperaturen som endret seg, så den er røde her. Temperatur, det stemmer med tallene våre her. Men den er blå her. Hvor kommer den fra? Ja, det ser oss at den viser dagnummer. Og det er her borte. Problemet er at det som vi ofte kaller kategorier, altså hva for en dagnummer det er i dette tilfellet, det vil oss nå ha her nede det, på aksen vår, fra gang til gang. Men her, siden dette er tall, så blir det av programmet her oppfattet som bare en haug med tall, en haug med frekvenser, og det blir oppfattet at oss da sikkert vil ha to linjer med to sett med frekvenser. Men det vil ikke oss. For disse tallene her, de står nå for kategoriene, altså hva dagnummer det er. Så, og i tillegg her nede, så er det bare nummerert automatisk fra 1 til 7. Hvis du ikke har presisert noe hva kategorier er, så blir det bare automatisk nummerert fra 1 til 7. Men vi vil nå gjerne ha dagnummer 8-14 her nede. Så, hvordan du løser det? Du klikker inn på diagrammet, høyre klikk, og så velger du denne der, merk data. Denne her kommer til å bruke litt, så merk det den. Merk data. Gå inn på der, og data det er noe alt talmateriale å se, det er data. Da ser du en meny her. Jeg flytter den litt opp sånn at vi kan se diagrammet samtidig. Dette er litt ulikt i kalk og Excel, merkte jeg det, men prinsippet er det samme. Her ser vi oss da vannrette kategorier. Den er her, og her står det til og med akseetiketter, og hvis du husker fra videoen om sektordiagram, akseetiketter, det er sånne merkelapper på. Og det er altså her nede. 1-7, det er nå akseetikettene. De kom automatisk nummerert. Men hvis jeg vil gjøre noe med det, jeg vil endre det fra 8-14, det vil jeg ha her nede. Da går vi her, rediger, og så står det området for akseetikett. Og da kan du bare merke deg du vil ha, sånn. Du kan skrive inn den formelen der selv, så hvis du har lyst, men det er mye lettere å bare merke med musepeken her. Og da kom det automatisk, med en gang ser du her, 8-14, det var det jeg ville ha. Fint. Da var det i orden, og så var det å fjerne denne blå her. Det er enkelt og greit her, ser vi oss oversikt over seriene med tall. Temperatur, det var denne vi skal ha med, det er den røde. Dagnummer, det var denne serien med tallet her, den skal vekk. Da er det bare å klikke på fjern, så er den vekk. Og da blir det et annet diagram, nå blir det faktisk sånn som det skal være. Og igjen, som jeg nevnte før en gang, tror jeg, denne her, sånn forklaring til hva dette viser, at den røde linjen viser temperatur, ja det er fint det, men her er bare en linje, så
Då blir det sånn ekstra unødvendig informasjon, så den tar jeg vekk. Da bruker jeg heller mer plass på selve kurva, selve linja, for å vise den enda tydeligere. Og så kan du endre og finne en finere titel hvis du vil det. Jeg gir ikke å gjøre det nå, og så skal du ha med aksetitler. Ikke glem det. Du er opp her, oppsett, og så velger du aksetitler. På vannrett akse, der kan du også nå skrive på dagnummer, da kommer den her nede. Og så på den loddrette andre aksen, kan du velge om du vil vri en sidelengs, eller hva det skal være da. Eller rotere den på den måten. Det var temperatur. Sånn. Da begynner det å se ganske fint ut. Et par små detaljer til om sånne etiketter. Det er mye samme prinsippet som jeg viste i en annen video om sektordiagram. Akseetiketter, hvor mye skal du ha med. Det kan du gjøre her også. Nå klikker jeg en gang på linja her. Og da ser du, hvis du høyre klikker der, formater, nei, unnskyld, du legger til dataetiketter, da kommer tallet her i tillegg. Det kan være greit hvis du vil ha nøyaktige tall der, men det er vanskelig å lese av nøyaktige tall utifra linja. Så kan du etterpå gå inn og formatere dataetiketter, og da kan du ha på samme måte som i sektordiagram, hva du vil ha med her. Og da er det mye sunn fornuft. Hva trenger du å ha med? Og så tar du med det du trenger, og alt du ikke trenger, det tar du ikke med. Det er en god sånn hovedregel. Sånn, da er jeg bra fornøyd med mitt diagram. Det var det, så langt.